Leksjon 1. Talende dukker. Har du noen gang snakket med en dukke? Ja. Jeg pleide å ha en dukke som jeg trodde kunne snakke tilbake. Virkelig? Hvordan fungerte det? Moren min ville svare for dukken, og jeg trodde den var ekte. Det høres gøy ut. Hva snakket du om? Vi snakket om dagen min og drømmene mine. Det føltes som en skikkelig samtale. Det er så kreativt. Hadde du en favorittdukke? Ja, hun het Lucy. Hun var min beste venn. Det er utrolig hvordan leker kan føles så ekte når vi er barn. Leksjon 2. Morgenøvelse. Jeg trener 5 dager i uken hver morgen. Wow, det er prisverdig. Hvor lang tid tar det? Det tar omtrent en time hver dag. Jeg føler meg bra etterpå. Det er imponerende. Hva slags øvelser gjør du? Jeg blander kondisjonstrening og styrketrening. Holder ting interessant. Høres ut som en god balanse. Trives du med det? Ja, jeg elsker det. Det gir meg energi for dagen som kommer. Jeg burde prøve å komme inn i en rutine også. Definitivt. Det kan virkelig forbedre humøret og helsen. Leksjon 3. Fokus vs. Multitasking. I stedet for multitasking foretrekker jeg å fokusere på en oppgave om gangen. Det gir mening. Hvordan hjelper det deg? Jeg opplever at jeg jobber bedre og føler meg mindre stresset. Jeg er enig. Multitasking kan noen ganger være overveldende. Nøyaktig. Hva med deg? Hvordan jobber du? Jeg prøver å fokusere også, men noen ganger blir jeg distrahert. Det skjer med alle. Det er en ferdighet å forbedre. Ja, kanskje vi kan dele tips for å holde fokus. Flott idé. La oss holde hverandre ansvarlige. Leksjon 4. Tilpasse rutiner. Absolutt. Du kan tilpasse rutinen etter dine preferanser. Det er sant. Hva fokuserer du på i rutinen din? Jeg prioriterer helse og hobbyer. Det holder meg glad. Det høres fantastisk ut. Jeg må legge til flere hobbyer til mine. Hvilke hobbyer liker du? Jeg elsker å male og lese. De slapper av meg. De er flotte. Du bør sette av tid til dem regelmessig. Jeg vil. Det er viktig å ha tid for oss selv. Definitivt. Balanse er nøkkelen i livet. Leksjon 5. Arbeidsliv. De som jobber for livet møter ofte ulike utfordringer. Ekte. Det er funksjonær- og blåsnippjobber. Ja, hver har sine egne krav og belønninger. Det er interessant å se hvordan hver enkelt rolle bidrar til samfunnet. Nøyaktig. Begge er viktige på hver sin måte. Jeg setter pris på det harde arbeidet alle legger ned. Jeg også. Det er det som får verden til å gå rundt. Ja,
Teamarbeid er avgjørende for å lykkes. Absolutt. Vi stoler alle på hverandre. Leksjon 6. Hold deg på sporet. Å sette spesifikke mål og ha en treningskamerat holder meg på sporet. Det er en smart strategi. Har du en treningskamerat? Ja, vi motiverer hverandre til å være konsekvente. Det er flott. Jeg tror det hjelper å ha støtte. Definitivt. Det gjør det også morsommere å trene. Jeg burde finne noen til å bli med meg. Det burde du. Det kan virkelig endre rutinen din. Jeg skal se etter en kompis. Takk for ideen. Du er velkommen. Fortell meg hvordan det går. Leksjon 7. Verdighet i arbeid. For å bekrefte verdigheten til våre liv, fortsetter dette arbeidet. Det er dyptgående. Hver jobb har sin verdi. Ja, det er viktig å respektere all slags arbeid. Absolutt. Alle spiller en rolle i samfunnet. Og det er viktig å anerkjenne deres bidrag. Ja, det er viktig å løfte hverandre opp. Sammen kan vi skape et bedre samfunn. Jeg er helt enig. Samhold er styrke. La oss fortsette å promotere dette budskapet. Leksjon 8. Planetariumløsninger. Ikke alle ønsker å være oppe til sent på kvelden. Det er sant. Et planetarium er en ideell løsning for stjernekikking. Nøyaktig. Du kan se stjernene uten de sene timene. Dessuten er det lærerikt og underholdende. Det lærer så mye om universet. Jeg elsker hvordan det gjør vitenskap tilgjengelig for alle. Ja. Det vekker nysgjerrighet hos både barn og voksne. Vi bør planlegge et besøk til et planetarium snart. Flott idé. La oss få det til. Leksjon 9. Analysere ytelse. For å forbedre ytelsen deres over tid, er det sant at de kan analysere massive data. Ja, dataanalyse er avgjørende for vekst. Bedrifter er avhengige av det for å ta informerte beslutninger. Nøyaktig. Det hjelper med å identifisere styrker og svakheter. I tillegg driver det innovasjon på mange felt. Jeg synes det er fascinerende hvordan data former vår verden. Det gjør det virkelig. Vi lever i en datadrevet tid. Jeg er interessert i å lære mer om dataanalyse. Det er en verdifull ferdighet å ha. Leksjon 10. Still valg. Jeg synes enkle og elegante stiler er tidløse. Jeg er enig, men jeg foretrekker noe fargerikt som dette. Farge gir garantert personlighet til antrekk. Nøyaktig. Det kan lyse opp ethvert utseende. Hvilke farger liker du best? Jeg elsker levende rødt og blått. De får meg til å føle meg i live. Det er gode valg. De skiller seg virkelig ut. Ja. Mote handler om å uttrykke hvem vi er.
Absolutt. Hver stil forteller en historie. Leksjon 11. Eventyr venter. Har du noen gang tenkt på å dra på eventyr? Absolutt. Eventyr skaper de beste minnene. Hva slags eventyr liker du? Jeg elsker å gå tur og utforske nye steder. Hva med deg? Jeg er interessert i bilturer. Det er noe spennende med selve reisen. Det høres gøy ut. Har du et favorittreisemål? Ja, kysten. Utsikten er fantastisk. Jeg kan tenke meg. Naturen har en måte å inspirere oss på. Nøyaktig. Det får hvert øyeblikk til å føle spesielt. Leksjon 12. Unike funn. Kjøpte du noen suvenirer fra din siste tur? Ja. Jeg fant en sjarmerende liten butikk og kjøpte noen unike håndlagde varer. Det høres interessant ut. Hva slags varer? Jeg fikk litt keramikk og et vakkert skjerf. De er unike. Jeg elsker håndlagde ting. Den forteller en historie. Nøyaktig. Hver brikke føles spesiell og personlig. Hvor reiste du til? Jeg dro til en liten landsby ved sjøen. Det var sjarmerende. Jeg kan bare forestille meg. Små byer har ofte de beste skattene. Leksjon 13. Arkitektoniske vidundere. Hva synes du om bygg med stor takhøyde? De kan være så imponerende. Men jeg ville nok hatt vanskelig for å komme meg gjennom døren. Det er sant. Noen steder virker så storslåtte. Ja, men jeg elsker følelsen av plass og høyde. Det er som å være i en annen verden. Nøyaktig. Det får deg til å føle deg liten på en god måte. Har du en favorittbygning du har besøkt? Jeg elsket katedralen i Barcelona. Arkitekturen var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se den en dag. Leksjon 14. Perfekt hotell. Hva ser du etter på et hotell? Jeg vil ha noe sentralt og komfortabelt. Det gir mening. Tilgjengelighet er viktig. Ja, jeg vil være nær alle attraksjonene. Foretrekker du hotell eller ferieutleie? Jeg lener meg mot hoteller for fasilitetene. Hva med deg? Jeg liker ferieleie for de unike opplevelsene. Det er et godt poeng. Hver har sin sjarm. Vi bør sammenligne alternativer for vår neste tur. Leksjon 15. Shakespeares gater. Har du lagt merke til gater oppkalt etter Shakespeare-karakterer? Ja. Det er fascinerende hvordan de bruker navn som Arden Park og Romeo Street. Det gir en unik karakter til nabolaget. Definitivt. Det får det til å føles som en historie å gå rundt. Jeg lurer på om folk kjenner referansene. Noen kanskje, men andre kan bare nyte navnene. Uansett vekker det nysgjerrigheten.
Nøyaktig. Det er en flott samtalestarter. Jeg vil gjerne utforske det området med deg en gang. Leksjon 16. Forstå følelser. Hva legger du merke til når du ser på henne? Jeg ser hva som er inni henne. Følelser forteller mye. Noen ganger kan et smil skjule dypere følelser. Ja, og jeg tror det er viktig å spørre hvordan hun har det. Kommunikasjon hjelper oss å forstå bedre. Absolutt. Det er de små tingene som betyr noe. Jeg er enig. Å være der for noen er sterkt. Det er det virkelig. Det skaper bånd. La oss alltid huske å støtte hverandre. Leksjon 17. Utforske butikker. Har du sjekket ut noen butikker ennå? Det høres ut som en god idé. Jeg har ikke hatt sjansen. Det burde du. Det er så mange unike steder. Jeg gleder meg til å utforske. Hva anbefaler du? Se etter lokalt håndverk og spesialmat. Det høres spennende ut. Jeg elsker å prøve nye ting. Jeg også. Alt handler om opplevelsen. Jeg gleder meg til å se hva jeg finner. La oss gjøre det til en morsom tur sammen. Leksjon 18. Må besøke Spania. Hva er noen steder du må besøke i Spania? Det høres spennende ut. Jeg vil si at Barcelona er et toppvalg. Jeg har hørt utrolige ting om arkitekturen der. Ja. Gaudi-bygningene er rett og slett fantastisk. Hva annet bør jeg se? Ikke gå glipp av Alhambra i Granada, det er fantastisk. Jeg legger det til på listen min. Noen matanbefalinger? Prøv definitivt tapas. De er deilige og en lokal favoritt. Jeg elsker å prøve ny mat. Spania høres perfekt ut. Leksjon 19. Å verne om enkelhet. Hva synes du gjør livet spesielt? Absolutt. Det er de enkle tingene som gir glede. Liker du å nyte en rolig kveld eller en god bok? Ja. De små øyeblikkene er dyrebare. Det er lett å overse dem i våre travle liv. Nøyaktig. Vi bør verne om hvert øyeblikk. La oss få tid til disse enkle gledene. Det vil jeg gjerne. Det holder oss på jordet. Her er et liv fylt med enkle gleder. Leksjon 20. Rask vekst. Har du lagt merke til hvor raskt teknologien har utviklet seg? Ja, datamaskinens rolle utvidet seg så raskt. Det er fascinerende hvordan de forandret livene våre. Absolutt. Virkningen er enorm, spesielt innen kommunikasjon. Jeg husker da internett akkurat startet. Jeg også. Nå er det en del av våre daglige rutiner. Det er utrolig. USA og USSR hadde forskjellige tilnærminger. Ja, det formet så mye av historien vår. La oss fortsette å utforske hvordan teknologi påvirker oss i dag.
Leksjon 21, boksgrenser. Det er praktisk. Er det en grense for hvor lenge jeg kan bruke boksen? Ja, du kan bruke den i omtrent 2 uker. Etter det må du returnere den. Hva om jeg trenger det lenger? Du kan be om forlengelse, men det avhenger av tilgjengelighet. Det gir mening. Hvordan ber jeg om det? Du fyller bare ut et skjema på nettet. Det er veldig enkelt. Stor. Jeg tror jeg trenger det en uke til. Bare husk å returnere den i tide for å unngå ekstra gebyrer. Absolutt. Jeg setter inn en påminnelse på telefonen min. Leksjon 22, reisetips. Det er viktig å sjekke visumkravene før du reiser. Ja, og pakk også nødvendigheter som klær og toalettsaker. Ikke glem å lære noen grunnleggende setninger på spansk. Nøyaktig. Det gjør kommunikasjonen mye enklere. Har du reist til et spansktalende land før? Jeg dro til Mexico i fjor. Det var fantastisk. Det høres gøy ut. Hva var favorittdelen din? Jeg elsket å besøke de gamle ruinene. De var så fascinerende. Prøvde du lokal mat mens du var der? Leksjon 23, konkurransevisninger. Noen mener konkurranse blant kvinner er unaturlig. Det er et interessant perspektiv. Hvorfor føler de det slik? De tror det kan føre til sjalusi og konflikt. Men er ikke konkurranse en del av personlig vekst? Definitivt. Det kan motivere oss til å forbedre oss. Nøyaktig. Sunn konkurranse kan være veldig gunstig. Så, hva synes du om at kvinner støtter hverandre? Jeg tror det er viktig. Samarbeid er sterkt. Jeg er enig. Sammen kan vi oppnå mye mer. Leksjon 24, solo-reiseeventyr. Å reise alene kan være litt av et eventyr. Absolutt. Det er en mulighet til å lære å tilpasse seg. Hva liker du best med å reise alene? Jeg elsker friheten til å utforske i mitt eget tempo. Det er sant. Du kan følge dine egne interesser. Ja, og møte nye mennesker underveis. Har du knyttet noen varige vennskap mens du reiser alene? Definitivt. Jeg holder fortsatt kontakten med noen av dem. Det er fantastisk. Reise alene kan være så givende. Leksjon 25, tidlig kommunikasjon. Vi bør absolutt unngå misforståelser. Ja, tidlig kommunikasjon er nøkkelen i ethvert forhold. Hvordan sikrer du at budskapet ditt blir forstått? Jeg prøver å være så direkte og tydelig som mulig. Det er smart. Å stille spørsmål kan også hjelpe. Nøyaktig. Det er bedre å avklare enn anta. Har du noen gang hatt en misforståelse som var morsom? Ja. En gang uttalte jeg et ord feil, og alle lo.
Det er en fin måte å lære på. Humor hjelper også. Leksjon 26, tegneseriejakt. Hva er det egentlig du leter etter? Jeg leter etter en Vintage tegneserie. Det høres spennende ut. Samler du på tegneserier? Ja, jeg elsker kunstverkene og historiene. Hvilken tegneserie er din favoritt? Jeg elsker virkelig de klassiske superheltene. De er tidløse. Har du funnet noen gode butikker? Ja. Det er en flott butikk i sentrum med sjeldne funn. Jeg burde sjekke det ut. Det høres ut som et skattekammer. Leksjon 27, utkledningsmoro. Det er da barn kler seg ut som forskjellige ting. Ja, det er ikke bare morsomme mennesker, men også dyr eller frukt. Jeg husker jeg kledde meg ut som en superhelt en gang. Det høres gøy ut. Jeg elsket å være prinsesse. Barn har så god fantasi under påkledning. Ja, det lar dem uttrykke seg kreativt. Tror du klesspill er viktig for barn? Absolutt. Det øker deres selvtillit og sosiale ferdigheter. Jeg er enig. Det er en fantastisk måte for dem å lære på. Leksjon 28, driftstider. Er de åpne hver dag? Ja, de er åpne 7 dager i uken. Det er flott. Hva er deres åpningstider? De åpner klokken 9 og stenger klokken 20. Perfekt tid for et besøk. Har de spesielle åpningstider på helligdager? Ja, på helligdager åpner de senere, rundt 10. Det er kjekt å vite. Kan jeg reservere? Ja, du kan reservere plass online. Kjempebra. Jeg skal sjekke nettsiden deres. Leksjon 29, husk trofeer. Husker du ditt første trofé? Ja, det var for et skoleidrettsarrangement. Det er kult. Hvordan følte du deg da du fikk den? Jeg følte meg så stolt og spent. Det er utrolig hvordan disse øyeblikkene henger med oss. Absolutt. De skaper varige minner. Og det er hyggelig å se alle feiret, fra spillere til trenere. Ja, alle spiller en rolle i å gjøre det spesielt. Jeg tror det er det som gjør sport så samlende. Leksjon 30, åpen kommunikasjon. Jeg tror kommunikasjon er nøkkelen i ethvert forhold. Jeg er enig. Det bidrar til å bygge tillit og forståelse. Hvordan opprettholder du åpen kommunikasjon? Jeg passer på å lytte aktivt og uttrykke tankene mine klart. Det er viktig. Hva om det er en misforståelse? Jeg prøver å ta tak i det umiddelbart, for å rense luften. Det er en god tilnærming. Det forhindrer problemer i å eskalere. Ja, og det fremmer et trygt rom for å dele følelser. Jeg tror det styrker båndet mellom mennesker. Leksjon 31, drømmeferie.
Hva din idé om en perfekt ferie? Hva med en avsidesliggende øy? Det ville vært en ekte ferie. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker ideen om ro. Ja, bare sol, sand og krystallklart vann. Og kanskje noen strandaktiviteter, som snorkling? Definitivt. Å utforske undervannsverden er så spennende. Jeg kan allerede forestille meg solnedgangene også. Så vakkert. Det ville vært en drøm som gikk i oppfyllelse. Vi burde planlegge en slik tur en dag. Leksjon 32, flerspråklige hoteller. Har du lagt merke til hoteller som serverer forskjellige språk? Ja, det er veldig gjennomtenkt. Det gjør det enklere å reise. Jeg tror det viser at de bryr seg om gjestene sine. Nøyaktig. Det hjelper alle til å føle seg velkommen. Tror du det forbedrer den generelle opplevelsen? Absolutt. Kommunikasjon er nøkkelen når du reiser. Det gir bedre service og forståelse. Ja, og det kan bidra til å unngå forvirring. Det er hyggelig å se at hoteller er inkluderende. Leksjon 33, yrkeserfaring. Hva vil de vite om opplevelsen din? De var interessert i mine tidligere prosjekter. Det er viktig. Hva fremhevet du? Jeg delte viktige prestasjoner og utfordringer jeg overvant. Høres ut som en god tilnærming. Stilte de mange spørsmål? Ja, de var veldig nysgjerrige på ferdighetene mine. Det er flott at de vil lære mer. Definitivt. Det viser deres interesse for min bakgrunn. Jeg håper det gikk bra for deg. Leksjon 34, påskeferie. Hva er de viktige dagene i påsken? Det er 2, langfredag og påskedag. Høyre. Hva pleier du å gjøre på de dagene? Jeg tilbringer tid med familien og nyter spesielle måltider. Det høres deilig ut. Har du noen tradisjoner? Ja, vi har eggjakt hver påskemorgen. Det er gøy. Pynter du eggene? Ja. Vi farger dem med lyse mailinge. Jeg elsker den ideen. Det må være så fargerikt. Leksjon 35, informasjonsinnsamling. Mange bruker datamaskinene sine til e-post, ikke sant? Ja, det er vanlig. Det er raskt og effektivt. Hva annet tror du de bruker dem til? Mange liker å undersøke informasjon på nettet. Det er sant. Internett er en stor ressurs. Det gjør læring mer tilgjengelig. Har du et favorittnettsted for læring? Jeg elsker å bruke pedagogiske plattformer for kurs. Det er et smart valg. Kontinuerlig læring er viktig. Leksjon 36, økonomisk planlegging. La oss ikke glemme å diskutere de økonomiske aspektene også. Ja, budsjettering er viktig for enhver reise.
Nøyaktig. Vi må sette en grense for utgiftene. På den måten kan vi nyte uten å bekymre oss for mye. Høyre. Hva er ditt ideelle budsjett for turen? Jeg synes vi bør sikte oss inn på et rimelig beløp. Avtalt. Det skal dekke overnatting og aktiviteter. I tillegg må vi spare til mat og suvenirer. Ja, de kan legge seg raskt. Leksjon 37, dyrehagebesøk. Vi bodde ganske langt unna dyrehagen, så vi dro dit ikke så ofte. Jeg forstår. Det kan gjøre det vanskelig å besøke regelmessig. Men hver gang vi gikk i dyrehagen, likte jeg dyrene. Jeg også. Jeg elsket å se på elefantene og løvene. De er fascinerende skapninger. Har du en favoritt? Jeg tror giraffene er min favoritt. De er så høye. Giraffer er fantastiske. Deres lange halser er unike. Ja. Jeg elsker hvordan de strekker seg etter bladene. La oss planlegge et besøk til dyrehagen sammen en gang. Leksjon 38, hobbyer. Det er mange interessante ting folk liker å gjøre på fritiden. Absolutt. Hobbyer kan være så tilfredsstillende. Faren min har en hobby. Han har en modelltogsamling. Det høres gøy ut. Modelltog kan være svært detaljerte. Ja. Han bruker timer på å sette opp sporene. Jeg vedder på at det er avslappende og hyggelig for ham. Det er det virkelig. Har du noen hobbyer? Jeg elsker å male. Det hjelper meg å uttrykke meg selv. Det er fantastisk. Kunst er en fin måte å slappe av på. Leksjon 39, historisk innsikt. Noen hendelser bidro til å inspirere den amerikanske revolusjon, for eksempel klager på britisk styre. Ja, kolonistene hadde mange klager mot Storbritannia. Nøyaktig. Beskatningen uten representasjon var et stort tema. Det var det absolutt. Folk ville ha en stemme i regjeringen. Og Boston Tea Party var en betydelig protest. Den hendelsen fremhevet virkelig frustrasjonene deres. Ja. Det utløste flere krav om uavhengighet. Historien er fascinerende, spesielt hvordan den former vår nåtid. Absolutt. Det er viktig å lære av fortiden. Leksjon 40, rettferdig kompensasjon. Jeg vil forsikre meg om at jeg blir rimelig kompensert. Det er rettferdig. Har du undersøkt markedsprisene? Ja, jeg fant noen interessante data på nettet. Hva oppdaget du? Det ser ut til at min nåværende lønn er under gjennomsnittet. Har du tenkt på å forhandle? Absolutt. Jeg tror jeg fortjener mer for mine ferdigheter. Det høres ut som en solid plan. Jeg må bare samle flere bevis for å støtte saken min.